Jeg skal... Jeg tenkte at jeg skulle prøve meg på noen sånne fallende trær. De store røttene. Kanskje, kanskje det noe... Her. Halv hestesko. Jeg tenker kanskje det denne spiker til hesteskoen. Og det var det. Jeg tror det er... Se hva jeg har. Han! En mynt. Den kan vi kikke på hjemme, for jeg har så lite batteri igjen. Det er coinspill. Hæ? En til. Thank you.
der oppe. Men jeg går nok tom på batteri. Nei, det ingenting. Det helt ribba.